Are you glad? Are you glad? What? Du må betale.
skal tone. Ja. Nå tar den gang inn. Nice! Nice! Passe! Ikke la vente mer halv gang! Få knæet ut der! Kom igjen! Få knæet ut! Knæet er fri til deg! Dra det ut derfra! Break! Dobbel! Fra barn! Fra barn! Fra barn! Fra barn! Få ut!
Det en bra fight! Da vet vi bare noen poeng av løvelsen her. Vinneren er Rødt hjørne! Jobben er Stoltenhansen, hele sin basketball! En kjempeinsats av begge føttene! Jordal-gutter på grens! Fyrkjørens går, ja. Robin Alexander Larsen!